Nå i disse vårlige dager er det duket for mye romantikk i luften, og i alle fall her i studio med Siv, Helge og Lillebror. Men før de slipper til i reisesjekken, skal vi kikke litt på hvilke andre programmer vi har på vår meny denne torsdagskvelden. Det er Jonny Nymoen som dukker opp i Superkvikk hos Benny Borg og Ingrid Martens Larsen klokken 21.15 i kveld. 22.15 får vi så et nytt avsnitt i vår amerikanske serie om de fire Reed-søstrene og deres familier. 23.05 blir det så aktuelt, etterfulgt av været klokken 23.15. Så blir det norsk og internasjonal motorsport for de interesserte klokken 23.20. Og 23.55 blir vi så på et nytt avsnitt i vår amerikanske serie om biler på bilrace i Amazonene, nemlig Bildealer. Ja, slik er altså vår programmeny denne torsdagskvelden, og vi håper og tror at dere skulle finne noe dere har lyst til å følge med på. Jeg vet i alle fall at mange nå sitter klare for å følge med Helge, Siv og Lillebror i kveldens utgave av Reisesjekken. Reisesjekken blir presentert av Sara Lee, kaker fra frysedisken. Suverent publikum her på Mølla, og en ny reisesjekk selvfølgelig. Og vi mangler jo bare da to personer foreløpig, og det er selvfølgelig Siv Stubbsveen og Helge Amlo Berg. Takk skal du ha. Larsen, ja. Ser du godt ut i det? Jeg gjør det. Ja. Ser det godt. Jeg sov veldig godt i går. Gjør du det? Ja. Hele går sov jeg, så jeg er veldig opplagt i kveld. Hvorfor sov du i hele går? Fordi at jeg ikke sov dagen før det. Nei, akkurat. Ja. Hva sier du? Vi driver å spille litt rundt omkring i Norge. Jeg gjør det. Vært i Sverige og Island nå. Ja, jeg har gjort kjempestor lykke i Island nå. Ja. Ja. Kan du islandsk? Nei. Nei, kan ikke det altså. Bare faker tekstene. Bare faker tekster der og bare rører alt sammen. Har ikke du en sånn liten historie? Jo, jeg kom på en liten historie. Ja, du vet hvordan det er med gutter og piker når de er sånn 4-5 år gamle, så er man veldig opptatt av én ting, og det er at man skal være best og størst og ha flotteste ting og sånn. Så spør man da for eksempel liksom, altså mammaen min har mye større bil enn mammaen din og så videre, alt skal være så flott. Og så var det da en gutt og en pike på 4-5 år som satt og sto og kranglet, og så tenkte han der gutten, jeg må jo bare finne på et eller annet som hun ikke har, for uansett hva han fant på, så hadde hun bedre, ikke sant? Så han var ikke snøvende at han dro ned buksa, og så pekte han og sa at jeg har sånn, ja. Så han, veldig stolt, og det tok jo ikke så lang tid før hun allerede i en alder av 5 år skjønte hva kvinnelig list var. Ja. Så hun dro ned buksa hun og sa at jeg har sånn, ja, men med den så kan jeg få så mange sånne jeg vil ha, sa. Ja, og du har sovet godt i natt. Ja, sovet veldig, ja, sovet veldig godt i natt. Ja. Vi får ta og hilse på den før. Egentlig så må jeg bare si når vi er i gang. Siv hadde en kjempemelding før vi begynte her i dag, altså. Hun kommer inn i garderoben til meg, og så sier hun at er det ikke eldresjekken i dag, Helge? Sier hun til meg, nei, se, det er jo ikke det. Det er på min alder, det er 40 år. Hva mente du med det? Nei, men ikke sant? Vi snakker jo også om at du nærmer deg jo de 45. Ja. Og det er liksom 20 år til jeg blir 45. Ja. Så da synes du at jeg er med på eldresjekken, liksom? Ja, du er jo så mye eldre enn meg. Ja, jeg er jo det, da. Ja. Larsen, han... Jeg vil ikke snakke om det. Nei, jeg vil ikke. Nei, nå må vi sette i gang. Nå må vi komme i gang her. Vi tar imot Hjørdis. Kom igjen, Hjørdis! Jeg tror vi har... Med deg så har vi mye å prate om, Hjørdis. Du er fra Island. Ja, jeg er Islands statsborger. Ja, hvor lenge har du bodd i Norge? 18 år. Hvorfor, kan jeg spørre hvorfor du flyttet hit? Opprinnelig så kom jeg til å gå på skole. Og det tok svennebrev i kjole og frakt. Mm. Er du kunstner? Ja. Ja. Hva driver du med med kunst? Ikke kunstner i den grann, men håndverker. Ja. Kunstnerisk håndverker, kan du si. Ja. Klær,
kostymer. Kunne teater, artig, teater altså? Ja, det kunne vært artig at jeg får lov til å prøve litt mer med kostymedesign for teater. For TV? TV og teater, ja. Ja, ok. Hvorfor jeg egentlig kom inn på det? Det jo fordi at vi har noe som du har lavet her, Siv. Ikke Siv, da, men som Gjølle har lavet. Sånn, det har du lavet. Altså, det vil jeg gjerne at folk hjemme også skal få lov til å se. Her. Jeg kaller dem vekksmykker. Ja. Er dette her, nå sier jeg litt i uvitenhet, er det typisk islandsk dette her, eller er det sånn, kan man si det? Nei. Fint. Så ligger det tilbake sånn. Kan man lytte for deg? Men tilbake til teater, og du holder til nå på Hamar. Ja, det er riktig. Og der skal det vel skje noe som du er med på, ikke? Jo, jeg har blitt kontaktet angående vikingdrakter. Ja. For en båt som går på Hamar, eller går på Mjøsa. Ja. Hva slags båt det? Og det jo et kjempespennende prosjekt. Ja. Båten, det vikingbåt, heter Olav Kvite. Mhm. Hva skal det være teater om? Nå vet ikke jeg, for det har ikke vi snakket om. Skal det være teater ombord på den båten? Er det det, eller skal det være en forestilling der? Eller hvordan er dette her? Nei, det en rogeng for den båten som har kontaktet meg angående sømme og kostymer. Mm-hmm. Og det jo kjempespennende. Og det skal være vikinger, antageligvis da? Ja. Ja, og det har du fått. Og nå har vi, takket være deg, fått en kar som heter Tor Arne Stenberg. Og ja. Han kommer inn i en vikingdrakt. Som da du har designet og gjort, ja, det ditt verk egentlig. Ja. Skal vi se hvordan den vikingen ser ut som hun har kledd opp. Vær så god, Tor Arne Stenberg. Mens han står her nå, Jordis, hva viktig å passe på når man skal lave en tidsriktig vikingkostyme? Hva må man legge vekt på? Du må egentlig gå og samle litt informasjon i første omgang, gå tilbake igjen til den tiden, tidsepoken, og undersøke med hvordan ble den satt sammen, liksom. De brukte ikke knapper for eksempel, Nei. Og ikke, buksa har jo ikke, har bare snøring i livet, og det en god del at de tenker på, og ta hensyn til, kan du si. Mm-hmm. Når skal dette skuespillet, når skal denne forestillingen skje? Når det oppe i Hamar? Det kan vi nesten spørre han om. Når skal den skje? Det ingen TV-forestilling. Det et prosjekt som vi har på gang for å skaffe drakter til båten, til ja. Vikinggilde i Hamar. Så det ikke noe sånn spesiell forestilling som skal skje noe dato? Nei. Det ikke noe teaterforestilling. Det et prosjekt vi har for å skaffe til veie drakter til båten vår. Ok. Da har vi hils på deg. Hyggelig at du kunne komme og lykke til med vikingkarrieren din. Takk for det. Ja, bra. Jeg må, før vi avbryter nå, eller for du skal få sette deg, Jørgis, kan du kort fortelle oss, hva skjedde den gangen du hadde bursdag og var 40 år? Hva gjorde du da? Det har du glemt. Ja, nei. Reiste du for eksempel rundt i Hamar med en bil? Nei, når min venninne ble 40 år. Var det veninde? Ja. Var det du som gjorde det for henne? Så hun litt beskjeden av personlighet, så vi satte en plakat foran på bilen hennes, som hun kjørte med hele dagen, uten å oppdage det selv. Og der stod det? Jeg er 40 år i dag. Riktig, og det stod du bak. Ja. Det bra. Gode venner! Ok, Hjørdis, da kan du gå og sette deg. Og så det neste dame, ikke eldre sjekken Siv, Guro. Vær så god, Guro heter hun. Ja. Lars, du er så god på takt, så la meg ikke det, for aldri helt sluttet. Du har hatt masse jobber, du. Ja. Nå skal jeg gå igjennom med de jobbene du har hatt.
så får du fortelle litt. Men det ikke alle, altså. Nei, men vi ser hva som stemmer her nå. Hotellbransjen? Ja. Hva da? Da har jeg jobbet på kjøkkenet, og så har jeg satt i resepsjon. Hvor hen? I Porsgrunn og i Telemark, eller lenger opp i Telemark. Ok. Go-Go Girl? Ja. Jeg danser Go-Go sammen med Goldie Hawn i New York. Gjorde du det? Ja. På samme sted. Solgt smykker i Peru? Ja. På flyplassen. På flyplassen? Det en internasjonal butikk-kjede. Lenge der nede? Ja, 9 år. 9 år stod du og solgte smykker? Nei, jeg gjorde andre ting også. Andre ting også, ja vel. Sosionom? Ja. Det er du i dag, eller? Det ble jeg for 22 år siden. Ja vel, ja, men du er det i dag. Er det jobben din? Ja, det jeg jobber ja, i dag. Ja, riktig. Alkoholistomsorg? Ja, det jeg jobbet lenge, men det før jeg dro til Peru. Ja. Og barnevern. Og barnevern. Ja. Sygøynerkontoret? Ja, det før i gamle dager, når det eksisterte i Oslo, så var jeg den første sosionomen der. Jaha, ok. På Søndre Sving, på Bislett. Ja vel. Hadde vi kontor. Jaha, sygøynerkontoret. Ja. Ja. Var det noe som heter Larsen som var innom? Nei, det måtte ikke. Ja. Familievern? Ja, i Drammen. I Drammen. Og nå jobber du som gruppeleder på Tøyen Sosialsenter. Ja, riktig. Mm. Det er bra. Jeg er stor trivlig. Du har vært igjennom, når det gjelder menn, det kommer jo en sjekker inn etterpå nå, hvordan skal det være, Guro? Er det spesielt type menn du redd for? Hvis de veldig pene. Så veldig pene? Mm. Jaha, du vil ha en støggen? Nei, jeg vil ha et skikkelig mannfolk. Ja, hvorfor kan de ikke være pene? Jeg tror at menn som er veldig pene, de får selvopptatt. Mm-hmm. At de bryr seg mer om kanskje det yttre, eller også når det gjelder den kvinnen de ønsker, ja, enn andre menn. De blir opptatt av det yttre, ja. Ja. Ja, det er det jeg har sagt. Halvar Flatland, hører hva dere ser? Ikke tenk på det yttre du, Halvar, så går det mye bedre med deg. Ellers, hva kan vi si om deg? Du har reist mye ute, skjønner vi. Ja. Bodd i USA, mm, andre steder i verden. Jeg jobbet i USA, jeg studerte i USA i to forskjellige perioder. Så har jeg bodd i Tyskland, og så har jeg bodd en kort tid i Spania. Og nå er det på reisesjekken? Ja. Og i kveld så er det full fart? Ja. Lykke til. Takk skal du ha. Ja. Og så er det en jente, dame fra Drammen, og hun heter Lisa. Lisa. Lisa, du kommer fra nord. Ja. Du kommer fra? Alta. Alta. Ja. Kan vi som er søringer si Alta? Altså jeg var i Alta sammen med Larsen, og da sier de Alta. Alta. Ja, du blir sånn Alta. Alta. Nei. Nei, si sånn riktig. Alta. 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 Ja. Du har ikke sånn der. Alta. Nei, Alta. Nei, der. Ja. Alta. Du har stor familie, du, Lisa. Ja. Ja. Hvor mange søsken har du? 12. 12 søsken. Mm. Er du den yngste, var det? Nei, jeg er nummer 12. Du er nummer 12? Ja, eller vi er 13 søsken, og jeg er nummer 12. Ja, jeg skjønner akkurat. Du er en som er yngre enn deg. Mm-hmm. Nå bor du i Drammen. I Drammen. Hva gjør du der? Jeg er arbeidsledig nå. Jaha. Mm-hmm. Hva har du jobbet med da? Alt mulig. Alt mulig himmelig. Ja. Ja. Du har en stor hobby. En stor interesse. Du driver og underholder og reiser rundt på blant annet og underholder for eldre, ikke sant, Lisa? Ja. Hva er det nå? Jeg er med i en gjeng som heter Drammenstrallene. Ja, det er det. Og vi underholder pensjonister og eller alt mulig. Ja. Ja. Er det en stor gjeng? Ja, vi er 25. Ja. Vi skal hilse på de nå, fordi vi skal ha de inn på scenen. Hvorfor kom du inn på rallargjengen? Hvor begynte du med rallarmusikk? Jeg synes det er ganske hyggelig. Gamle låter, finne frem. Spennende, og den var litt tøff i den. Ja, visst den. Ja. Ja. Mer historie på roller skal vi ikke nå gå på. Det håper at de fleste partene kjenner til den. Men nå kommer de inn bak deg. Vi håper du skal synge sammen med dem. Det er da Drammensrallerne. Og du, sammen med rallerne, skal synge den kanskje den mest kjente rallersangen av alle, nemlig Svarta bjørn. Svarta bjørn. Vær så god! Takk. Yeah.
Det var et fint innslag. Takk. Folket koser seg, og hjemme sitter de nå og gråter og mimrer om brallartiden. Lisa, lykke til. Du kan få lov til å sette deg. Takk skal du ha. Og så skal vi hilse på han som skal være sjekkeren nå i kveld. Kommer fra Oslo, opplevd en hel masse. Vi skal prøve å bli litt mer kjent med han etter hvert. I hvert fall, han heter Roger! Hei, Roger! Hyggelig å ha deg! Når jeg sier at det hyggelig å ha deg, så pleier jeg å si det til gjestene mine, for det syns jeg. Men vi har på en måte pratet litt og funnet litt kontakt, for du er en kar, Roger, som har masse interesser og masse tanker inni hodet ditt. Skal vi starte opp med det prosjektet, med den boken som du holder på med? Eller har lyst til å gjøre ferdig? Ja, skal vi snakke om det her? Ja, litt grann, hvis du har noe imot det. Ja, vi kan ta det litt kort. Litt kort. Det er litt sånn touchy område. Ja, det er det. Men du tar det på din måte som du vil. Ok. Altså, jeg er jo alene med en sønn. Ja. Jeg har vært alene med han i 7 år. Og vel, jeg har hatt litt med barnevern å gjøre. Og den måten jeg har blitt behandlet på der, har fått meg til å tenke gjennom dette her. Og jeg har begynt å skrive en bok om mine opplevelser med et apparat som er så sterkt, og som har så mye makt, som virkelig er i stand til å knuse et menneske. Ikke sant? Egentlig så hjelper de sikkert mange, men ved å benytte dette på feil måte, så kan man også knuse et menneske. Okay. Og dette er de tankene, men jeg tror ikke vi skal si så veldig mye om det. Nei, men jeg vil bare nevne det, fordi jeg tror nå sitter. Jeg skal ikke stresse dette med noe, men jeg vil nevne det, for det sitter folk og nikker i salen her. Ja. Og det er folk hjemme også som syns det er interessant hjemme. Ja. Men nok om det. Ja, men jeg kan legge til det, at jeg vil gjerne ha, hvis det er noen som føler det samme som meg, så må du gjerne skrive til meg. Akkurat. Jeg vil gjerne ha innleggene fra de som virkelig kan dokumentere det de sier, og som jeg kan kanskje bruke i boken. Det vil jeg gjerne ha, hvis det er noen som... Da er det kanskje en mening med at jeg har spurt om dette her, får du helt sikkert det. Ja, ok. Flott. Flott. Ellers, så må vi litt tilbake til din... fra du var liten gutt, 15 år gammel, hva skjedde med Roger? Da reiste jeg til sjøs, og skulle liksom oppleve den store verden. Ble du sendt til sjøs, eller reiste du? Nei, jeg reiste. Jeg tror ikke min mor var så veldig begeistret. Nei. Men jeg reiste ut og var ute 2-3 år. Og opplevde faktisk veldig mye. Å bli voksen på en måte? Ja, for når jeg kom tilbake, så sa min mor til meg, du reiste ut som en liten gutt, og kom tilbake som en voksen mann. Sier du? Ja. Hvor gammel var du da du kom tilbake? Ja, da var jeg vel en... nesten 18 år. Nesten 18 år. Ja. 3 år ute. Ja. Så har du opplevd, før nå skal du, Roger skal gjøre en liten kunstnerisk greie her, noe som ikke du er helt klar over, men det skal vi fikse. Du har opplevd, eller du har fullført en drøm i livet ditt sammen med sønnen din. Du har vært og reist sammen med han, ikke sant? Ja, ja. Ja, fortell. Hvor var du? Nå sist? Ja. Ja, ja nå... ja, det er virkelig en artig ting. Ja. Jeg har hele mitt liv ønsket å... og besøke Rio under karnevalet. Ja. Og så fikk jeg plutselig anledning til å gjøre det. Da hadde du sønnen din. Og der reiste vi sammen. Ja. Og ja, det var bare fantastisk. Mm. Det var altså... Hvor gammel er sønnen din, Roger? Han ble 11 år nå. Og hadde han utbyttet det også? Å ja. Han, det ble ikke for voldsomt? Nei, nei, nei. Og vi var jo engstelige. Fordi at vi fikk jo høre det at der er det farlig, der blir det drept, det blir liksom... Man fikk bare høre skrekkhistorier, men vi så jo ingenting til det. Nei. Det var jo bare glede og moro alt sammen. Okay. Nå skal vi ha enda mer glede og moro, for her ved å flygle til Larsen. Så har jeg 2 skjeer. Aha, ja. Og det er ikke det at Siv skal servere suppe eller noe sånt nå, men det er sånn at du skal ta de her. Jaha. Og så setter vi den omtrent her til deg. Jaha. Og så har jeg informert Larsen at jeg tror det er melodi som heter Ain't... Er det det? Angel Sweet. Angel Sweet. Og den kan du spille på skjeer. Og nå har du ikke noe valg. Publikum klapper, og du må bare sette i gang. Vær så god!
Kjempebra. Flott at du tar sånne ting på sparket. Vi tok sjansen på det. Spørsmålene er klare, Roger. Ja. Vær så god, ta plass. Vi setter i gang med spørsmål og sjekking, Roger. Kom igjen. Takk. Brillene? Ja. Ja. Da har jeg det første spørsmålet til nummer én. Det lyder så. I dag er de fleste kvinner så selvstendige at de klarer seg selv i de fleste situasjoner. Hva syns du er hyggelig at en mann gjør for deg? Og har du noen forslag til hva en mann kan brukes til? Ja, nei, jeg tenker først og fremst på en mann som en god venn og en kamerat. Og eventuelt å dele de små lyse gleder ved livet sammen. Hadde det vært fint. Jaha. Er du fornøyd med svaret så langt, Roger? Du må gjerne notere deg fullt lovlig, altså. Ja. Her skal du nå velge den jenta som, eller dame som passer best for deg. Mere, hun som du vil ha fra Hjørdis, nummer én. Vel, hvis hun har noe mer å legge til, så gjerne det. Nei, hun sier at hun er fornøyd. Ja, men jeg var fornøyd med det. Ok, ja. Da går vi videre til nummer... Nummer to. Ja. Jeg tror at en mann skal kunne brukes til det samme som en kvinne, bortsett fra å føde barn. Og så spesielle ting som en mann kunne gjøre for meg, måtte ved spesielle anledninger servere mer champagne på senga. Ja. Mm. Ja. Og så er det Lisa som er nummer tre, Roger. Ja, det er samme spørsmål til Lisa. Ja. Ja. For det første så er jeg ikke så selvstendig. Jeg vil gjerne være selvstendig, men jeg skulle gjerne hatt en mann også til å hjelpe meg å være det. Og ja, en mann kan brukes til så mangt. Ja. Jeg vil ha han til alt. Har du noen forslag? Ja. Til alt. Til alt? Ja. Jaha. Skal vi la han ligge der, Roger? Liksom? Ja, jeg tror det. Ja. Liksom sånn, bare... Det er greit. Ja. Da er det spørsmålet nummer to. Det er til nummer to først. Hva er dine farger? Min datter spurte meg om det for ikke så veldig lenge siden. Akkurat samme spørsmålet. Hva som var min favorittfarve. Alle regnbuens farver er min farve. Det kommer helt an på humør, følelse, og også ofte klima. Hva jeg velger farve, men jeg er glad i alle farver. Regnbundsfarver? Ja. Ok. Greit, du noterer og får det med deg, Roger. Lisa, nummer tre. Jeg elsker grønt, og så er jeg veldig glad i jordfarver og ørkenfarger. Mhm. Greit. Det er... Ja. Greit, Roger. Greit. Flott. Vi går videre til Hjørdis. Nummer én. Gul. Det er solens farge. Det er de lyse sider ved livet og... Ja. Gul er hennes farge. Varme. Varme. Greit, Roger. G-U-L. Har fikk med på den. Jaha. Ja. Det er ikke to L-er i den. Da blir det gull. Det blir liksom litt... Ja, ja, jeg tok feil der, ja. Siste runde. Ja, da er det spørsmål nummer tre til nummer... Tre. Hva kunne du tenke deg å skrive en bok om? Det synes jeg er et veldig bra spørsmål, og jeg kunne godt tenke meg at dere applauderer litt akkurat for et sånt spørsmål for det. Og hvorfor jeg gjorde det, Lisa, det er at man trenger kanskje litt sånn fem sekunder skrev der for å samle seg på den. Er du klar? Ja. Man kan jo skrive om så mangt, men hvis jeg ville skrive en bok, så tror jeg ville skrive om mitt liv. For jeg har opplevd ganske mye. Greit. Det var om livet. Og fra barndommen og... Helt fra barndommen, da. Ja. Og opp til i dag. Ja. Ok. Hjørdis, nummer én. Ja, jeg kunne godt tenke meg å gå hele veien tilbake igjen til menneskenes utvikling på planeten, for eksempel. Og følge det videre fremover, og
Og skrive om mennesker. Mm-hmm. Historisk på en måte? Ja, menneskenes utvikling på planeten når det gjelder språk, hudfarge, veldig mange. Det er veldig mange spennende ting der. Det var nummer én. Nummer to skal avslutte. Oh, ja. Egentlig kunne det godt vært hele livet, men det er spesielt de 9 årene i Peru. Men det var så forferdelig mange inntrykk på alle hold de årene der borte. Både farver, kjærlighet, mat, kulturelt, livsglede. Det er en egen opplevelse, tror jeg, i latinske land. Og det har satt inntrykk på meg. Hadde jeg kunnet skrive, så hadde jeg faktisk skrevet om den tiden.